Hi everybody, and welcome to our YouTube channel. We are, as always, your hosts, Arne and Carlos. And today we are in a beautiful Setesdal, and we have come to Gomes Hus here in Ristad and Nomeland. And we are here to visit Liv Stormo and talk about her farm and her beautiful yarn. And maybe we get to taste a little bit of the baked goods that are made here. And maybe we can go into Gome's house, because we heard it's beautiful. And who is Gome, by the way? Grandmother. Yes, Gome is a dialect word here from Setesdal, and it means grandmother, so grandmother's house. We're learning, so let's go down and see. Yeah, we can't keep her waiting anymore. Hey, Liv! Hei, hei! Her står du og venter. Ja! Ja, hyggelig å se deg. Ja. Det Arne, og det som Carlos. Hyggelig. Hei, Liv. Skal vi kosle og se hva du driver med? Ja, vi gledes. Dette var spennende. Ja, vi gjorde det. Ja, du, Liv, det masse spennende her, men før vi starter å snakke om det du har forberedt for oss, og fortell litt om stabburet ditt. Det er en flott bygning du har her. Ja, han er veldig flott. Han er veldig gammel også. Ja. Han er jo før svartedauden. Oi. Og det var i 1349, den wow. var. Så det har vært her noen tusen år. Det stod riktig nok lenge oppe på gården, så det flyttet i senere tid da. Ja. Men det er gammelt, og noe som er enda gamlere, det er de dørhåndtaket som er i andre etasje. Mm. Ah. Den ringen, den er av bromse, okay. Og den sier da at det er fra år 1000. Okay. Og da vi var i union med Danmark, ja. Så tok det og så gjemte den ringen, for da var danskene ute i Norge og prøvde å sanke skatter til danske kongen. Så når unionen var oppløst, da setter han på plass at det, og der henger han enda. Ja. Og det er familien din som har vært her da, i så mange år? Ja. Ja. Det er det. Og du er, du er den siste generasjonen da, som tar, altså det er du som er nå, den som driver garden nå. Nå er det meg, ja. Du og meg. Det er det. Jeg og min far, vi drev det litt sammen. Ja. Ja. Og vi hørte om det på reseradioen her på NRK. Ja. I sommer. vi satt og strikket, og så hørte vi på reseradioen, og så var det en utsendt medarbeider som var i Setesdal. Ja. Det var der vi hørte om det første gangen, så tenkte jeg at hun må vi kontakte. Ja. Og Gomes hus, det, det betyr da din bestemors hus da? Ja, det er huset til bestemor, så enkelt er det. Og det har for så vidt to betydninger, at det er det faktiske huset. Men også når jeg tenker på bestemor, så tenker jeg på liksom noe så varmt og koselig. Ja. Og ikke minst det at alle er velkommen, og du er god nok som du er. Og det du lager er alltid flott. Åh, så hyggelig. Ja. Ja. Og det er godt å vete, for vi skal inn i Gomes hus etterpå. Ja, da, vi skal inn og kikke etterpå. Men her har du altså om sommeren, du har da utsalg, og du har kafé. Ja. Ja, og det er bare å komme. Det er bare å komme, ja. Ja. Og når er sesongen din da? Du, den er fra Sankthans og første vika i august da. Ja. Ok. Ja. Mm. Så for eksempel, nå er jo sesongen over, men neste år da, hvis vi har lyst til å komme til Setesdal igjen, da kan vi besøke deg innom sesongen da. Ja, det kunne de. Ja, da er det oppe hver dag. Ja. Supert. Ja. Ja, det skal vi absolutt få til. Da skal vi kosle. Ja. Ja. Og så har du lyst til å vete litt, hva er du driver med her? Vi ser du har mye forskjellige planter. Ja, det er det. Jeg er jo, som de sa, bonde og driver med sau. Ja. Og da er det olje ut av sauen meg, som var klypt og sendt til Hillesvåg, som jeg tror de kjenner til. Ja, vi er gode venner med Hillesvåg. Ja, ikke skjønt det. Og de leverer tilbake da, nydelige hespo, ja. Som jeg da plantefarger. Mm. Og da bruker jeg mye planter som er rundt i nærmiljøet. Ja. Så alt er jo lokalt. Dette er jo rett og slett
så lokalprodusert som man kan komme. Ja, du ferder ikke meg kortreist så enn dette her. Dette sau fra egen gard, og dette planter fra eget... Egen gard, ja. Det det, og i dag så har jeg tre ting da. Det einer, og kongler, og bjørkelov. Jeg tror du må gå til røyka. Ja, nå... Først du grå. Her så ser de at det krever koka fargebadet på einer. Da ser de forskjellen med den freske, og nå har fargen reist ut. Og avkoket oppi her da. Mm-hmm. Mm. Og det jo så jeg har gjort med konglene også. Men har du då kokt, är det kun det ena där och konglarna där, eller blandar du dem samman, eller hvordan? Av och till blandar jag också, för då får du en ny färg. Men uansett så får du väldigt många fargnyanser ut av för exempel eineren, för det har något med hur du bajsar garnet med. Vi bajsar med mineral så att färgen vill sätta sig och hålla sig i garnet. Detta här är förbajsat i en time med alium. Ja. Och detta här är med järn. Oj ja. Så jeg så liksom, det derfor dette. Jeg trodde det var ferdigfarget. Nei, det ikke det. Beising. Det forbeiset med jern. Ja. Før i tida så beiset det ikke, da hadde jerngryter som det stod rørte. Ja, ja. Da fikk du jo samme effekten som den. Ja, ja, ja. Ellers er det mange mineraler man kan bruke og farge beise med, som kobber og tinn. Og, men nå er det noe dette jeg ikke bruker da. Ja. Och vad blir färgen då, för exempel på den där? Einer. Einer, så alltså det är ju det som är det spännande här. Jag vet mest aldrig hur slags färger det får. Men det är väl meningen att det ska vara i grönnyanser med ljusare och mörkare. Okej. Okay. Och det samma med konglan. Här så är det ju färdig farga närmast med björk. Och den blir gul, ja. Ja, där har vi järn, den blir ju grön. Ja. Mm. Och så har du alunbeisa som får en gul farge. Det var väldigt vacker gul. Det var väldigt vacker gul färg, absolut. Och dessa färgan här är väldigt ljusäkta och det är viktigt att vi tänker på. För att jag blev väldigt så inspirerad och började med detta här och farga på allt jag fann. Ja. Men blåbär och så, men det var inte så länge för du kom ut i solen så var ju allt bara grått. Ja. Ja. Så det är något med att ha kunskap om hur som häller i solljus då. Ja, nämligen. Mm. Men då när du då farger så måste du på något sätt farga en del hästbilar då för att få något om i form av genser för exempel. För att få ett fargebad likt så jag plejer 600 gram så jag får 12 nöster då var jag att jag hev till kofte och lite till. Ja. Så det är inte så enkelt hvis du kommer tillbaka ett på manglar det ene nöste. Du vill inte få som inte helt. Så här gäller det att vara lite förberedd. Det vi ville ha anbefallt hvis någon hade kommit hit för att köpa garn så hade vi sagt ja, köp det du trenger. Och så köp en extra i reserve. Ja. Är du enig i den? Jo, helt enig. Då har man, och hvis man inte får bruk för den då, hvis man strikar sig en kofta och får inte bruk för det sista, så kan man alltid strika sig en lua eller ett eller annat av det. Ja. Så då får man ju bruk för det allikevel. Det är det man gör. Ja, ja, ja. Mm. Kan vi ta oss och... Ja, för att se vad det här blir, för här har du två forskjellige bad här nu då. Ja, då är det först einerbadet. Ja. Dette er vårt garn. Egentlig så skal det være mer temperert enn det vi har nå. For Olle er ikke så glad i den temperaturforskjellen. Det kan få litt sjokk, men nå tar vi det oppe. Så legger vi det bare lagvei så. Ja. Og det skal gjerne ha litt bevegelse gjennom prosessen. Mm, så att du får en jämn. Jag ser inte bli flammete. Ja.
Jeg har fått en del flammegarn, så det er vel det at jeg har funnet på mye annet når jeg heller på med det. Fått det telefonen eller noe? Ja, nettopp. Og så kan vi take det opp i... Dette er konglene da? Dette er konglene, ja. Så kan vi take det opp i her også. Hvor lenge har du lian da i det badet? Det skal ligge en time, time, og det skal egentlig holde en temperatur på 90 grader. Mm. Så det får bare kose seg der mens vi rører litt av og til. Ja. Ja. Ja, men så koselig det er da. De får det veldig bra der inne. Varmt og godt og skikkelig godt. Ja. Nå ser jeg jo allerede at det ikke gjenger akkurat som det jeg tenkte, for det at nå begynner jo denne her faktisk å gulne, som jeg tror det ble litt ljosere grøn. Ja, ja. Og det er de som er at... Men det spiller for så vidt ingen rolle. Nei, det gjør ikke det. Det blir jo feit uansett. Ja, også når du da likevel farger så store bad, så... Ja, så var det den fargen den dagen, ja. Mm. Og så har du noe flott lin som henger der. Ja. Bruker du det, eller er det bare pynt, eller...? I år så er det bare pynt. Det er prøveforsøk. Vi har haft en leinåker, så har vi tatt og høstet nå, og så skal vi selge dette dekorasjon, lage noen kranser. Og målet er jo at jeg kan få en sommer der jeg kan faktisk prøve å klare å lage tråd ut av leinen. Det har vært gøy det da. Det har vært kjempegammelt, så det er så prosjekt frem i tei. Ja, så bra da. Ja. Ja, det har jeg faktisk, jeg jobbet på Valdres Folkemuseum for 20 år siden. Og da fikk jeg se hvordan de lagde. Det er veldig interessant da. Ja, det har jeg også veldig lyst til å lære meg. Ja. Det skal være veldig spennende. Mm. Hva slags planter bruker du? Hvor mange typer forskjellige planter har du bare rundt her som du kan bruke farging av? Ja, her er det jo en mye forskjellig. Som du ser, vi har oling og vi har rabarbra. Her er forskjellig, men jeg bruker av dette som er mer tradisjonelt i plantefarginger, som krapprot og veid og... Cochenille lus, bruker de også, for å få liksom, veier og spekter. Ja, rødfarger og sånne ting, ja. Ja, så nå skal jeg prøve å dyrke litt. Jeg var på kurs oppe i Hamar, og der på Domkirkeodden, flott hage. Ja. Så jeg fikk noe frø med meg derifra, så jeg håper jeg kan dyrke noe planto av de der meg så spesielle krapp og veid, og kan jeg bruke det herifra. Ja. Hamar er jo litt mer oppe i våre trakter da, så klimaet her er jo nok ganske bra for sånn dyrking, vil jeg tro. Jeg kan tenke meg at det vil vokse bra her. Ja, vi får i hvert fall håpe det. Det. Vi satser på det, ja. Og så lurer sikkert sene våre, i og med at du har sau og sånt da. Men de er jo på ferie fremdeles da. Det er de, men det er noen som er hjemme nå. Oi, oi. Fordi at vi driver med gjeterhunder. Ja. Og for at de skal ha noen å trene på i løpet av sommeren, så må vi ha en viss flokk hjemme. Ok. Så de er bak huset til Gome da. Ja, men de fleste er jo oppe på sommer. De fleste er oppe på Vestheiei. I flotte, gode omgivelser. Ja. Ja, for... godt beite. Ja, har dere seter oppe der da, eller? Ja, ja. Der har vi seter, så det er jo rundt den, for så vet jeg heller seg da. Mm. Og Vestheia, det er altså da mot Vestlandet byen? Mot Stavanger, ja. Det er det. Ja, så mens dette godgjør seg og koser seg i sine gryter, kanskje vi skulle ha tatt en liten titt på sauen? Ja. Og på de forskjellige garnene du har i butikken din da? De kunne vi. Ja, veldig greit. Ja, det er vi klar for. Skal vi røre før vi går? Kan du stå? Du, det var jo godt poeng. Du skjønner hvorfor det ikke er flammegarn. Ja. Skal jeg røre litt? Ja, takk. Det er veldig pirket. Ja. Ja, Arne har veldig sans for detaljer. Han. Ja,
Men det är ju det som är det viktiga. Ska du få gott resultat då? Ja, kanske ska börja med plantefärgning. Ja. Kom och gå på kurs. Har du, ger du kurs? Ja. Ja, men då, det är ju perfekt, så då kan vi ju invitera senare över och kom till Gomes hus, få det lite god bakst och kurs och garn och ja, allt. Full pakke. Ja. Nej, så söta. Ja, det är något snille sauer. Ja, en tamme, känner min dotter, ja. Kan hända hvis han har salt att det är något som sker också, men eller så leker det sig ut på jorden. Ja. Och vad är det för slags sau du har här? Då är den närmaste, det är norsk kveitsau. Det är ju den jag farger på. Ja. Och så har vi vildsau. Och så har vi spel. Som är lite forskjellig här på gården. Ja. Det har vi. Men den vildsauen, du farger den også, men da når du sorter ruller, bruker du fargen som det er? Da bruker jeg fargen som det er, ja. Og så er det jo da nydelige skinn ut av... Ja, det er veldig fint. Det er ikke om det er litt synd å si frem om det så. Men det blir veldig flotte da. Vi snakker om her til noe annet. Ja, ja, vi er det. Jeg aner fred og ingen fare. Ja, nei, nå har det godt å se deg. Ja. Så søte som de var. Det är det. Men spärsen, håll går den, den kvit den. Den är också kvit, den ligger där nere och tygg och koser sig, ja. Oh, ja. De är lite grännare, de har lite smalare ansikte. Ja. Lite tynnare än den kvita. Är det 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 var mest av i gamla dagar här eller? Ja. Spärsen. Det var mest spärsen, ja. Mm. Det var där. Det har jag, det menar jag Anne Mors sa. Ja, hon nämnde att hon var... har ju lagt en boka om spärsen och vad heter den? Ja. Ja. I vart fall. Stämmer det? Mm. Ja. Och dessa här då de heldige som får gå hem om. Ja. Ja. De får lite extra kos och ställ då. Ja, ja. Mm. Och då har du hundarna som är, som tränas här då med... Ja. Ja. Hur många hundar har? Vi har 5. 5 stycken. Så du har 5 själv. Ja. Ja. Men du har andra folk som kommer och tränar? Ja, det har jag. Vi har felles träning. Ja. Är det border collie du har då eller olika raser? Nej, det är border collie vi brukar, ja. Det är det. Så, men det trängs en del övelser genom sommaren så att du på en måte heller det varmt till lajtinget begynner på hösten. Ja, när det verkligen sker, ja, då måste de vara... Då måste de vara klara. Mm. Och när begynner du att leta efter sauer? Det är så runt 10 september. Ja. Då vill vi gärna att jag ska komma hem. Ja, så du kan gå en månads tid här. Så. Ja. Så här. Det är Gomes hus, gårdsbutik. Det är det, ja. Då är det välkomna någon... in. Tack. Ska vi se på gården i ditt hus? Vi såg det var någon fina kofter som hänger om, men så här du. Ja. Här hade du mycket fint. Da. Här är det något av mig spekter än det vi häller på med ute. Ja. Och då är det nettopp det jag sa med detta här som är mer traditionellt. Ja. Detta är då cochenilla. Och krapprotej. Och som du spurer om jag blandar färgen och det ger jag av och till och då har jag fänge den färgen med blandning av lav och krapprot. Mm. Så det är ju väldigt spännande och så se hur man kan få hvis man blandar då. Ja, här nere så är det valnöt. Valnöt då, jag växte det där. Nej, det är det inte. Men det nej. Den är köpt, ja. Det som växer här, det är ju röstlinjen. Och där är det då olika utgåvor av den med kodobajser med. Och så är det rabarbra. Den syns jag är så artig för att det är ju bladet på rabarbran. Och så har vi rotej. På rabarbran. Ja, och de är så fina ihop i mönster. Väldigt flott. De passar ihop, ja. Det gör det. Och kongle som jag har hållit på med där ute, det är en variant av det. Det är en variant av björk. Och så måtte vi take nokle som är farga på björk och så lage ett magebälte med näver. Det var
liksom av koselige innspill. Og så har vi eineren. Ja. Der er det også forskjellige grønfarger. Der er det jo vårt ulike mørke. Den er mørkere enn den som jeg håper vi fikk nå, men som kanskje ble litt annerledes i dag. Ja, det kommer man på dagen, sier. Det kommer man på dagen, ja. Og mye du rører. Det er det, ja. Nei, så det er en hel vitenskap. Det er så mye flott du kan få ut av planter og røyter og de som er i naturen. Men liksom så er det som er mer tradisjonelle farger da. Kjøper folk dette her og bruker det i leiesøvn? Kan du gjøre bruker det i deg? Er det mest strikking da? Det er strikking. Ja. Det er ikke rett tykkelsen på gårdene i forhold til løyesøvn. Og i tillegg så er jo de kjemiske farget. Ja, men disse her var jo ganske frekke. Ja, vi undersøkte den også i forhold til beltet på stakken, for at før så brukte mange rosa belte, men det var ikke heller egnet den tykkelsen da, for dette er totråds tykkelse. Så det er tykkelsen som er. Men fargen var grei til det da. Ja. Så, Og i tillegg til garn så driver du med gjenbruk? Ja. Så jeg ser jo at du har en liten barnebunad. Barnebunad med gjenbruk, ja. Så det er brukt da? Den er brukt, ja. Og til salgs, eller? Til salgs, også, ja. Og det samme med kofto. Det ligger så mye fint gjemt rundt hos folk som ikke da bruker, og da er det kjekt å kunne få det fram at å selge til noen som har lyst til å og ha det på seg. Og da får man jo, altså, det er jo bra for miljøet at man gjenbruker, men da får man seg en autentisk Setesdalskofta fra Setesdal antageligvis. Strikket på den autentiske måten og ikke sånn masse produsert. Nei. Så det er jo bra det, altså. Det er det, ja. Og så vi jo hadde tre som henger ut der også, som var veldig fine. Det er tre som henger ut, ja. Kjem folk med plaggotter da, og sier, denne kan du selge, eller kjøper du inn? De har det vårt gjort, og vi har jo kaupt inn på Finn. Ja, der kan du finne mye. Og sist, men ikke minst, så møtte vi jo Linda i går. Ja. Som driver med, hun viste oss litt veving på husfliden. Ja. Men hun driver jo også med sølv. Ja, hun fortalte at hun hadde sølvet sitt her. Ja, fortalte at hun solgte sølvet sitt her. Og det er jo da han lagde tribunad og sånt, som du selger fra henne da. Ja, det er det flotte skåpet der, som hun lager. Og som du sier, han lager alt for hånd. Det er ikke støyping. Nei. Så det er veldig flott. Og hun har samarbeid med ei Kirsten Bråtenberg, som drev og kveier. Hun graverer. Ja, hun graverer inn i sylvet som Linda har laget. Akkurat. Til knappene her. Mm. Så det er helt nydelig. Da kan han tale om flott håndverk, altså. Absolutt. Ja, det er fantastisk. Det er det. Så vi må innom henne en annen gang vi kommer til Setesdal. Ja. Se på henne. Det var veldig fine sånn der med disse kurva der med den gullplåta på. Ja, det er det. Og det er han, og det er det? Det er til buna her fremme, så du... Der du har det bandet? Den bandet, ja. Det er det, lenka, ja. Det er det. Og så fortalte det seg at du også har... At du driver å designe. Ja. Ja. Hyllestad kofta, har vi hørt. Hyllestad. Hyllestad kofta. Ja. Ikke hylle. Nei. Hyllestad, unnskyld. Det var noe annet. Ja. Før så var dette i egen kommune, og den het Hyllestad. Ja. Slipper det frem, jeg sånn. Ja. Da var det så at på grendehuset, så har vi et servise som vi har haft i en mannsalder. Mange er vel kanskje nærmest litt lei av det, men det er i alle fall noe som alle kjenner til. Ja. For du har vært på 17. mai og bygdekvelda. Og da tenkte jeg at hvis jeg skal designe kofte som alle kjenner litt til, så var det en ting å begynne på. Ja. Og da fikk jeg det inn i bonden, i mønstret i bonden. Samme som de, og så måtte vi ha litt trær opp igjennom da. Så, og den er jo også strikket på garnet mitt. Og den er håndstrikket? Den er håndstrikket, ja.
Och då säljer du både pakke och uppskrift då, tänker jag. Det gör jag, ja. Det gör jag. De här hemma så. Mm. Ja. Och så har jag den här som jag är väldigt glad i. Det är en kofta som min granntante har på sig. Som jag fick hjälp till och så lägga uppskrift av då ut från det biljetet. Mm. Och den är så lätt och god och pyntelig. Ja, vad fin den då. Så ja, det är så bäst med på den golfjacka. Ja. Ja, det är golfjacka. Ja. Nej, så Och den har du hållt på nettsidan din, hvis folk har lyst att sträcka sig. Det har jag, ja. Ja. Mm. Och golfjackan har vi ju lärt lite om av Vannemor. Ja, att hon fortalte om golfjackan. Ja. Att det var det kvinnorna strickade sig för att denna gränsen var förbehållt män. Ja, ja, ja. Så att de har ett land att ha till. Ja. Och då blev det till att de strickade ett golfjacka. Golfjacka, ja. Mm. Och det var det jag och Annemor sa till och hon var mentor för mig och IT projekt med ha att visst vi finner bilder på gården och får laga uppskrift så är det då är det, det är min uppskrift ja, för då kan liksom ingen säga att jag stjäl den av någon. Det är ju så här har vi ju beviset. Ja, vi har beviset. Så det är väldigt artigt. Och detta är lite artigt för att om du vill stricka i denna jacka där då så kan du egentligen få du kan välja och för några färger du vill och du kan det. Då täpas du och då är till och med de med läste gående. Ja, men läste. Passar in på den. Det är jag drev på med andra ting. Hvis någon vill ha i stripe med mellert gående från där du har färgat idag som får en bara reservera. Ja. Kan du lägga in det? Och så är det knappan. Det är jag väldigt lyst till att visa dig. Ja. Dessa knappan här är det samarbetspartnern min, väninna mig, som har lagat ut till Einer. Ser til å dreie av hver enkelt, og de er helt nydelige, ser jeg å ha ved inntil de koftene. Mm. Det var veldig fint. Da er liksom garnet kanskje farget på einer, og du hever knappene som er av einer. Kjempefine. Det, Men de knappene der var gule farger, Urum. Nei, nei. De kom på før hun har laget de knappene, ja. Så det spørs om jeg ikke må bryte deg ut. Ja, det må du. Ja. Det er veldig fint å ha de trefarga knappene da. Ja, det er de, og jeg har hørt Bunas folk som har vært innom og kikket her, kan tenke seg så som har du knappar på armen. Ja. Ja. Och har dig typ ene knappar på dig istället för sylv. Ja, så det är ju en måte. Mm. Kunde faktiskt vara väldigt stilig. Väldigt tøft det är. Mm. Litt annen look. Ja. Mm. Ja, det är tøft att folk kan liksom göra sina egna jag sätta sitt preg på detta här då. Ja, det är det som är. Så litt forandring gama. Ja. Mm. Mm. Nå lurer jeg veldig, nå er jeg veldig spent på hvordan det går i grytene ute. Ja, det må du si. Nå har jeg i alle fall glemt deg. Ja, nå blir det flammer. Vi må vel nesten ta en titt da. Ja, jeg tror vi skal det. Ja, og tror du nå, Liv? Tror du har vært det flammete? Så har vi vært så borte så lenge. Ja, jeg krever meg tanker om det, ja. Vi får røre litt opp her og så se. Det blir i hvert fall farge. Det var farge, så ja, vi kan legge det opp på kanten, og så kan vi se hvordan det faktisk ser ut. Det var en veldig fin gulfarge, altså, det må jeg jo si. Ja, han var ser du, når det lun og god. Når det rører i gående, så blir det rotete. Det er ikke første gang. Nei, så dette, hvis jeg skal nøste opp den, så kunne du godt ha vår her. Der ser du, Arne, du må bare bli igjen. Ja. Du får ta han, du. Skal vi se. Du får ta han, du som kjenner. Ja, det var det. Skal vi Har du en spesiell måte du rører på, Arne? Kanskje litt så i midten av Gryta. Jeg må jo tilstå det var jeg som rørte. Ja. Så det er nok jeg som må bli igjen. Jeg rører litt i ytterkantene her da. Skal samle det.
Ja, ja, det går dette. Se her. Men her ser du konglefargen på, det er jo den vi hadde i den kofta som jeg designet. Ja. Der den kom fram. Den har vært mørkere og blir mørkere også hvis den får ligge og godgjøre seg en stund til. Ja. Mm. Så jeg lurer på om jeg bare legger den oppåt deg. Ja, da tar det jo en liten tid. Det tek noe tei, ja. Det er jo de som er med denne fargingen. Alt tek tei. Ja. Men vi har jo litt tid, Arne, så vi kan jo sitte oss her og... Sitte her og vente. Og vente litt, vi. Vi ser at du har mye... Og jeg tror du har noe godt under disse hankene som ligger på. Ja. Jeg er så heldig, og så hev ei som drev å bake her. Ja. Til dere gjennom sesongen. Så det må de jo bare smake på. Ja, det passer bra. Vi har jo ikke spist så mye til frokost. Nei. Da får vi veise frem det goslige fatet som Bjørg har baket for dere. Wow, og det ser godt. Som vi skulle få smake på. Oi, oi, oi. Det ser jo helt nydelig ut, men kanskje vi må ta litt sånn... Det kan jo være lurt. Greit i disse dager, ja. Så god. Enn vi blir her i dag, blir det. Ja, det var det jeg håpet på. Og hva har vi her da? Vi har boller, vi har noen skolebrød-aktig... Ja. Ja, kringle. Kringle, ja. Er det fleteloff og gråbrød? Mm. Ja, så du ser det om sommeren da. Ja, det gjør vi. Det er også kaffe, og så har vi vafler da om sommeren, for at det er ungdommene her. Det er viktig, de har sommerjobb. Ja. Så de serverer kaffe og vafler, så ja, ja, ja. For de er jo Arne er altså kjempegod på å steke vafler. Jaha. Så hvis du trenger sommerhjelp her, så kan jeg steke vafler. Jo, men så greit. Og kan du niste gåen innimellom. Ja, ikke sant? Det er jo helt perfekt. Så nå har vi... Du skjønner ikke hva som skjer når vi kommer til Setesdal. Vi begynner å hjelpe å sele sin eldre stand. Ja, ja. Ja. Men nå har, jeg rett og slett skaffet jobb til det her neste sommer. Så kan du sitte her i Gomes hus og steke vafler. Og niste gåen. Ja. Det skal jeg fikse. Den er fein. Ja. Ja, nei, men da synes jeg faktisk... Da må vi se kjøkka. Seri. Da vet du. Nå skal de få smake på... Og det gleder vi oss til. Nå skal vi smake. ...på baksten. Mm. Men vi må jo bli enige, Arne. Hvem skal smake hva? Ja, men det går an å begynne ene enda å jobbe seg rundt. Ja, det kan det. Du må ha kaffe i koppen, da. Ja, det må jeg. Og denne her da, Liv? Og dette er... Ok, dette. Er det deg? Er det du? Nei, det er datteren min, som er helt konfirmant. Wow! Og der har hun med seg hunden sin. Ja, ja, ja. Hun drev med gjeterhund. Har du så gamle barn? Er det mulig? Ja! Det er faktisk det. Jeg trodde du var nysg konfirmert. Ja, ikke sant? Og tusen takk, du! Og her ser vi jo, en av bordekollene deres. Ja, det er det. Og flott med bunad. Ja, det er staselig. Fin kopp, da. Det er staselig, altså. Slik som det skal være her i Setesdal. Ja. Vi får sette den, vi må få skjenke i åtte. Så. Ja, hvor anbefaler du at den begynner hen, da? Hva er det som frister mest? Alt. Skal vi se. Vi kan smake på noe av det søte, søte liv. Det søte liv, ja. Mm. Ja. Jeg begynner her. Den var nærmest. Åja, det var den jeg ville ha. Da tror jeg, hvis du tok den, så tror jeg jeg tar en bolle. Ja, det høres lurt ut. Vi smaker på den da. Den har jo en surprise. Den skal jeg etterpå. Det er sånn vaniljekrem. Ja, det er det. Ja, Vet du hva? Det var jackpot her, altså. Ja. Bestemor, når jeg vokste opp, så sa hun at vi skulle ikke ta til alle slagene. Vi skulle... Det er som deg borskikt, da. Mm. Når vi var unger. Vi skulle eldre forsynes til eldre slag. Vi skulle bare ta kanskje et par kaker, men eldre mer, liksom. Nei. Eller den samme to ganger. Mm. Nei. Og så skulle vi ta etter at de voksne hadde ting. Ja. Mm. Men vet du hva, Arne? Men her tror jeg har tenkt å bryte regelen. Ja. Ja, men det trenger du ikke. Det her var jo helt nydelig, men jeg er jo villig til å dele med deg. Så vi kan jo ta den på deling, så kan du få smake litt av min også. Du vil ha en hel en, takk. Du vil ha en hel en, selvfølgelig. Ja. Liv, så har vi et siste spørsmål til deg. Hvor finner vi deg i sosiale medier? Jeg er på Facebook. Mm-hmm. Mm.
det är det jag vill säga med Gomes Hus. Man skriver Gomes Hus. So, if you want to find out more about Liv and her beautiful shop and her beautiful dyed yarn and all the vintage cardigans that you can buy from her. And the silver. And the silver. You can visit her Facebook page, Gomes Hus. We are adding links down below in the description, as well as on our blog, where we are adding notes to our show. Yeah. If you are in Norway, and if you are in Setesdal, sometime between midsummer and the beginning of August of 2022, we highly recommend you come here and you stop and you get some yarn and you eat her delicious vanilla-filled buns. Yeah, or the yeah, or this one. We are going to continue enjoying our buns, and we're going to drink our hot beverages while we wait for the yarn to dye itself. So, Liv. But thank you for having us. Thank you for having us. Tusen takk for at vi fikk lov å komme. Tusen takk for at dere ville komme. Og vi gleder oss til å komme tilbake igjen neste sommer. Arne har lovet nå at han skal steke alle vafler. Ja, vi, hvis det går. Ja. Gleder meg. Thank you very much for watching, and we look forward to seeing you again very, very soon. Bye! Bye.